Hei alle sammen! Velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg er på Frognerparken og har møtt jo mange hyggelige folk. Dere er sikkert ute og spiller Pokémon uansett. Skjermen kommer opp der. Skal vi gå videre, Vida? Er du klar, Robin? Ok. Ok, det er veldig mye folk her. Jeg er i level 27. Ok, hva er det jeg skulle si? Jeg er veldig mye folk her. Robin er i bakgrunnen. Sjekk om han klarer å holde i følge med meg. Jeg skal prøve å holde hastigheten her. Jeg tenkte å ta min standard runde, sånn er å kjøre rundt Frognerparken. Sånn er, ja, greit nok. Du ser at det har kommet en Krabby. Det har kommet en Drowsy. Drowsy er ingen som er glad i, så jeg tenker at jeg egentlig bare tar den. Den er i 577 kommet påover. Noe som er innenfor for å være en Drowsy, synes jeg. Ok, til slutt så klarte jeg å få tak, eller fange den Drowsyen. Der hoppet han ut. Nei, dette gidder jeg ikke. Vet du hva? Oi, se her, to skildpadder på en gang. Dette her liker jeg. La oss bare stoppe opp her. Og så tar vi og ser hvilken kommer på over der. Den er i 517. En rød sirkel som betyr at det er mega duper, super duper vanskelig å få taket. Der har du klassevåken forresten, hvis dere lurer på det. Hei hei, tre gutter på tur! Ok. Ja, jeg driver fortsatt med den første her. En great cast. Nice, nice! Great, jeg også. En. Pokémon Go. Så klart er det Pokémon Go. Jeg ser på det da også. Det gjør det. Det er viktig å følge med på Pokémon. Var det hyggelig? Ja, kom igjen da. Det kan jeg også. Ja, ja. Har du prøvd å spørre på det? Ja, så klart. Det er viktig. Ok, vi er tilbake. Vi prøver å ta en 517 skildpadde, noe som er veldig vanskelig. En eller annen grunn så er det Charmander og de her jeg sliter veldig med. Så jeg vurderer å bruke en Berry til. La oss gjøre det. Ok, skal vi se. 388, fortsatt rød sirkel, fikk en great cast. Så nå er det greit fordi jeg trenger 250 XP, og det er mye. Jeg fikk på første forsøk, det var imponerende. Så jeg tenker sånn, Robin, at vi bare står videre på denne saken her jeg står på. Du er sprek, mens jeg er lat. Ok. Det er en Eevee og en Bellsprout i nærheten her. Og jeg er litt usikker om jeg finner den. Eevee er jo søte, men igjen, ingenting slår Magikarp! Jeg må jo kjøre litt sakte, fordi Robin, han går jo mens jeg står på Nightbotten min, og det vil si at jeg kan kjøre mye kjappere enn han. Men, sånn er det. Sånn er det. Kan ikke alltid henge på. Neida. Oi, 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 oi. Man blir jo stoppet litt på veien da, når man kjører rundt i Frognerparken, fordi det er her folk egentlig tar og spiller Pokémon. Nå skal vi se. Oi, oi, oi. Skal vi gjøre sånn, hvis du holder kameraet mitt litt? Har du? Jeg har virkelig ikke det autograf. Jeg tror jeg må hjem og lære meg å skrive autograf. Fordi jeg bruker normalt bare KK, nå skal jeg KSK, som står egentlig for... Skal egentlig stått SK, nei, hva er det Sky... SKK? Nei, Skyvision, altså SK, blir det. SK? Skyvision? Skyvision Kasper? Ja, jeg har fått en sånn der litt irriterende vanndråpe, ser jeg. Så la oss bare... Prøve å få den vekk, for den vanndroppen der er veldig kjedelig. Så to sek, så skal vi stoppe opp her, og så skal vi prøve å få bort den irriterende vanndroppen. Sånn! Se her! Nå kan du se meg mye, mye, mye finere, eller bedre, sånn det heter. Hvis jeg får lov å gjøre det da. Slik! Da fikk vi litt pokeball. Jeg tenker at vi tar og drar samme veien tilbake. Jeg er litt usikker om jeg finner veldig mye hvis jeg går den andre veien. Så da prøver vi litt nytt. Det er en Jinx her som dere har sikkert sett. Og den er jo i 608 comment power. Forhåpentligvis så bruker ikke jeg alt for mange pokeballer på den. Nå er skjermen min veldig våt. Så jeg får ikke kastet ordentlig. Altså jeg kaster jo dårlig uansett. Men kaster ekstra dårlig nå når telefonen er våt.
Jeg har brukt ganske mange baller på den, og den hopper ut, så jeg gidder ikke ta den. Wow! Uansett, det spåner opp skildpadde igjen, og det er jeg veldig, veldig glad i. Den er i 113, faktisk. 113 kommet på over! Hva skjer med det? Jeg fikk i hvert fall en excellent kast, da. Det var i hvert fall noe positivt, og så hopper den ut, ja. Jeg skulle ha brukt en berry, ja. Det skulle jeg ha gjort. La oss bruke berry, og la oss bare sløse litt great ball, for det har jeg mange av. Dette er en lilla slash gul sirkel, så det er ikke like vanskelig da, som rød, men for meg så er det vanskelig da, fordi jeg kan ikke kaste. Men, jeg fikk den, så det er greit. Nice, nice, nice. Robin fikk den også, det er veldig, veldig bra det. 110 XP det. Da kan vi bare stå videre. Den kan egentlig gå og bare sende til professoren. Og, ja, skal vi få se om vi får noe spennende nå, da. Ja, det blir jo litt kjøring og litt tingetang, da. Når vi i Frognerparken, det kanskje ikke så mye Pokémon som dukker opp nå, men sånn er det. Egget mitt i 6,2 av 10 kilometer, så det er greit. Jeg håper på at jeg kan klekke den så snart, egentlig. Men jeg tror ikke at jeg får klekket en løp av denne videoen her, i hvert fall. Denne var det en skildpadde til, og to Drowsy. La oss stoppe opp og prøve å ta denne her. Denne i 447, så det er innenfor. Det er det. Tenkte å bruke en Great Ball. Great Ball! Oi, rød sirkel til og med. Ah, jeg fikk ikke noe nice kast. Hva skjer med at jeg ikke fikk noe nice kast? Hallo, hallo! Det gjør jeg. La oss se. Åh, jeg fikk den! Jeg fikk den! Åh, det er to Squirtles her! Åh, det er to til og med, hører jeg. Jeg fikk en nå. Hvor kan den andre være? Jeg ser ikke den andre. Fant du den andre, Robin? Nei. Du fikk høyre meg, du, Robin. Yes. Det gikk bra. Da får jeg ta Drowsy, jeg da. 541 Drowsy. Fikk en nice, nice kast. Hopper den ut? Det er spørsmålet. Det gjorde den ikke, hopper jeg. Ja, ok, det gjorde den ikke. Så det jeg fikk den da. Så glad jeg blir nå for den Drowsy. Yay. En Drowsy. Den blir en Drowsy blir jo til en Hypno da. Og da er vi må spent hva han her får i, ja. Skal vi se, han har allerede fått den i Hypno, og den blir i, da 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 da. 919. 919? Det er bra. Ja, det er faktisk veldig, veldig bra. Ja, når man går i Frognerparken, så møter man jo mange hyggelige folk, som jeg har nå nevnt allerede. Jeg kutta ut skjermen der, sånn du så. Det er litt begynt at det ikke er så veldig mye akkurat her. Uansett, jeg håper dere likte videoene. Hvis du gjorde det, til å like videoene, hashtag tommel opp, så er det plass i, kommenter nede i kommentarfeltet. Hvis det er noe du lurer på, og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi da kan du bli en del av linselyser. Nå er det veldig mørkt der. Så jeg håper dere ser meg uansett. Vi snakkes til en ny video. Ha det bra!